Sånn, da fortsetter vi å messe om Qmail. På forelesningene som ligger ute, så ligger det en The Big Qmail Picture. Så jeg tenkte bare vi skulle se kort på den, som på en måte viser hvordan de forskjellige prosessene henger ihop da. For eksempel Qmail Inject og Qmail SMTPD, og hvordan det i hele tatt går inn i en kø, og så går det ut igjen. Så det går sånn, så går det sammen. Ja, vi skal bare vise det. Mye bedre enn å tenne. Så her ser vi det er e-post som kommer fra utsida, den som er på venstre side, og det som er på innsida. Og her ser dere at det vi holdt på å teste nå i stad, det var på innsida, så vi satt jo på serveren lokalt. Og så står det at du kan bruke en MUA, og det var vi brukte den som het MUT, men Mail User Agent. Men vi gjorde faktisk ikke det, vi hoppet litt over den, for vi gikk direkte på dit. Men den MUA-en, den snakker med Qmail Inject, men det er et alias for Qmail Inject, som heter sikkert SendMail, som gjør at MUT, som vi brukte der, vet ikke hvorvidt vi har installert Qmail eller ei. Men alle sammen oppretter det som heter SendMail. Vi skal se på det etterpå. Her er utsida, så da kommer det fra utsida, som da snakker SMTP, ikke sant? Den her snakket ikke SMTP, den sendte bare e-posten i riktig format. Her snakker vi SMTP. Den tar kontakt med en TCP-server som sitter foran SMTP-serveren. Og det er rett og slett for å få maks ytelse. Så det der er en spesiell server for TCP-forbindelser, som er en av to varianter av IP-protokollen. Er ikke så nøye, men den sitter foran. Den skanner og styrer, og så hvis alt er i orden, så sender den videre til Qmail SMTP. Og de her to, begge to, sender inn i køa. Ikke sant? Og det er da det begynner å bli effektivt, for den køa den gjør ikke noe annet enn å ta imot. Og så er det skilt ut som en egen prosess å sende. Så køa den kan ta imot og ta imot og ta imot 100 000 meldinger i timen. Og når den får litt ledig tid, så begynner den å prosessere de og sende de ut. Og da sjekker den, er det en lokal melding? Og det skal vi finne ut etterpå hvordan du vet om det er en lokal, men hvis den er lokal, så går den ned i en L-spawn, og som leverer lokalt, eventuelt videresender, hvis du har satt opp videresending, så kommer du tilbake dit igjen, eller inn i M-box melder på filsystemet. Hvis det er en melding som skal ut, typisk så er det altså en melding fra lokalt, som har vært på høyre sida, så går den igjennom og går ut på venstre sida her nede, og da sender den opp en, den som du kaller bare R-spawn, som rett og slett starter opp Qmail Remote, og snakker SMTP med den serveren som den skal sendes til. Sånn er det. Det er veldig greit. Jeg er ikke så opptatt av de her spawn-greiene, men at vi vet venstre og høyre sida på sendebiten her oppe, Inject og SMTP, går inn i køa, som sender det videre til send når den har tid, og send er det som gjør den avgjørelsen om det skal gå ut i den store verden, remote, eller om det skal leveres lokalt. Og grunnen til den pila opp igjen, det var som sagt hvis du hadde en forward-fil, for da må den som videresendes, må opp igjen i køa for å finne ut hvordan den skal behandles. Skal den videresendes til en annen bruker lokalt? Skal den videresendes til en bruker hos Gmail? Eller, det vet du ikke. Så derfor så havner den rett opp i køa igjen. Så da kan du se for deg et tilfelle hvor du har en Qmail-fil med fire alternative e-postadresser. Og da når den kommer ned hit, da, så vil den generere fire e-poster som legges inn i køa, som blir behandlet igjen. Og sånn går det nå, dagene. Ja, det er egentlig ikke noe mer å si om det. Men den der Qmail Inject, ja, det var det jeg sa så fint at at MUT kjenner ikke til Qmail Inject. Tenk hvis det var sånn at alle e-postprogrammer måtte vite om alle mulige, altså alle e-postklienter måtte vite om alle mulige e-postprogrammer som finnes der ute, hadde skalert veldig dårlig. For at du har Exim og Postfix og Qmail og SendMail, og hvis alle e-postere måtte vite om forskjellige særegenhetene til alle sammen, så hadde det ikke gått. Men det man tar som utgangspunkt er at alle sammen har hørt om SendMail, så hvis du, SendMail var det som var det store på 80- og 90-tallet, den opprinnelige e-postserveren,
Så når det kommer en alternativ til sendemail, om det nå er postfix, exim eller qmail, så oppretter den et alias så den blir funnet på sendemail. Skal vi se om vi kan sjekke det? Skal vi se sånn. Clear ls-l user bin send. Ok, så ligger den ikke der. Da kan vi begynne å gjette. Kanskje det sbin, kanskje det noe annet, men i stedet for så sier vi which sendmail, uten den fnuten bak da. Ja, det var sbin da, så jeg var ikke så langt unna. ls-l. Ja. Ta-da! Sånn peker til qmail sendmail. Ikke sant? Så mutt bruker sendmail. Mutt vet ikke at vi har qmail installert. Så bare klar over det at alle sammen baserer seg på det. Og samme, det er noe som vi ikke har kommet til enda, men som heter aliasfil, som er noe som kommer fra sendmail. Og så har du et program som heter new alias, som alle sammen bruker. Ok, da blir det akkurat det samme igjen. Which new aliases, kanskje. Sånn, den ligger der. Hvor kommer den fra, mon tro? Jo, den kommer også fra qmail, men alle har standardisert. Så selv om du ikke har installert sendmail, så finner du altså et skript eller et program som heter sendmail, men det er da bare en symbolsk lenke til det som kommer fra qmail. En annen ting som ikke forstått er relatert til det her, men kan være greit å vite, det er hvis du finner en fil på filsystemet som gjør en eller annen jobb, og så lurer du hvilken pakke det kommer fra. Har du av og til lurt på det? Nei, jeg har ikke fått sånne behov enda, men det er i hvert fall sånn at du bruker et eller annet, og så virker det ikke, og så vil du gjerne finne ut hvilken pakke det er, for at du vil se om det er noen feilrapporter på den pakka og så videre. La oss nå si at det her er new alias, hvis ikke funket. Og så skal du begynne å feilsøke og finne ut hvor det kommer fra. Vi har hele tiden brukt apt-get, men det som ligger under der igjen, det er dpkg, Debian Package System, whatever. Og med den kommandoen så kan du søke på filnivå. Og da tror jeg det er... Altså, det her husker vi ikke. Vi slår opp i mannsider, men av og til samme flaks. La oss prøve en stor S og se om den søker gjennom pakkene etter den fila som vi lette etter nå. Hei, flaks. Jeg husker aldri om det er liten eller stor S, så det er 50% sjanse. Det står for search, ikke sant? Så der står det veldig fint at jo, den der, den kommer fra qmail run. Det er en del av qmail run, ikke faktisk en del av qmail selv, men av de hjelpeskripta. Og så kan man da, om man nå bruker, ja, vi kan bruke aptitude til det hvis vi har lyst. Det er mange måter å gjøre det på, men da kan du lese litt om den qmail run da, ikke sant? Ja, den setter opp qmail as mail transferred agent, bla bla bla. Og så kan du lese litt dokumentasjon, og så vet du at siden den heter qmail run, så kan du lære et annet triks, og det er packages, hvis jeg klarer å skrive riktig, packages.debian.org. Der har vi den, og så skråstrek, og så pakkenavnet. Qmail run. Da kommer du til alle informasjonen om den pakka, forskjellige utgaver av den pakka, og vi er på stable nå, vi kan gå inn der hvis vi vil, og da ser du her borte bug reports, så kan du gå inn på bug reports for den pakka her, og så kan du se om det var noe relatert til det som du hadde holdt på med. Akkurat nå så ser vi at her var det ikke så ille, det står bare en eller annen om at to pakker ikke kan bli installert samtidig. Poenget er bare at vi kan jobbe litt systematisk i stedet for å gå bananas med Google. For etter hvert så får du så immer mange svar, og så bruker du 3 timer på å filtrere igjennom, i stedet for å gå litt metodisk til verks. Så nå i det eksempelet her, så fant jeg altså ut hvilken pakke tilhørte det her. Jeg fant pakke i metainformasjonen, og så gikk jeg på bøgelista, og hvis jeg var heldig, så fant jeg faktisk noen som hadde rapportert min feil, og kanskje det var en workaround. Men akkurat nå så virket jo alt fint, altså. Men dere skjønner. Jeg håper da at når dere er ferdige med det kurset her, at dere også har de ferdighetene til å jobbe litt systematisk. Slå opp i logfiler, se hva som står der, bruk litt sunn fornuft, finn ut hvilke pakker det hører til, jobbe litt sånn.
Men altså, jeg bruker Google, ja, og du kommer ikke utenom det, men det er liksom å komme i gang og begrense søket, i stedet for å søke i hele verden, så vet du at du skal søke innenfor et eller annet spesifikt. Greit. Så da hadde vi sendmail, ja, og new aliases. Og da var det jeg skulle si litt grann om Easy Mailing List, tenkte jeg. Og det har jeg en egen forelesning på. Og det er et eget kapittel i læreboka, mener jeg også. Vi skal kanskje ikke installere Easy Mailing List, vi får se. Men vi har allerede sett hvordan vi oppretter aliaser, ikke sant? Det gjorde vi med .qmail-filer, minus, eller bindestrek da, også det aliaset du ville ha, om det var test eller hva det var. Og du så at du kunne gjøre det på din bruker. Da fikk du det knyttet til ditt brukernavn. Da ble det hansfn-test@lpc161. Hvis du gjorde det til aliasbrukeren, og opprettet samme filer, så fikk du bare test. Test, alfakrøll, lpc, og så videre. Og det som er jo fint med det, at det er en fin adresse, ikke sant? Test, ja, kjempebra. Og så kunne du sende nesten hvor du ville, men det gikk ikke så bra å sende til varmmail hansfn, for den er det jeg som eide. Og derfor så gikk det ikke fint å lagre den akkurat der. Så en bedre variant der hadde jo vært å videre den senden. Hvorfor gjorde vi ikke det? Det var jo helt teit. Skal vi gjøre det? Ja, vi må gjøre det en gang. Bare en gang, og så skal jeg la det eksempelet ligge. Vi var her, ikke sant? Og så hadde vi den Qmail-test. Og så tok jeg den der litt sånn kjepphøye, at vi dytter den bare rett ned i der. Men det gikk ikke på grunn av rettigheter, men det er jo mye bedre å sende til meg. Sånn. Da sier jeg fra til Qmail at den her, for det er ikke noe punktum foran, ikke sant? Så da tolkes det som en e-postadresse, og den er ukomplett, men da fyller den inn den lokaldelen, eller domennavnet. Så da sendes den til meg, og så bruker den mitt oppsett for å bestemme hvor den skal. Så la oss se om det funker da. Og så går vi tilbake til meg her. Der har vi en mail, har vi ikke det? Test, sentral, Qmail inject til test. Og nå, hvis den ikke har kommet frem nå, så gir jeg opp. Der hadde vi flaksket. Så det gikk mye bedre. For da, i stedet for at du prøvde å skrive direkte på min fil, så ble e-posten videre sendt til min bruker, og så tok min bruker og holdt på å si over kontrollen og dyttet den dit den skulle. Da var vi noe heldig. Så det som vi begynner med nå, det er faktisk det vi har pratet om. Aliaser. Så vi har ferdig med den biten. Og så skal vi snakke litt om lister. For e-postlister er faktisk fortsatt sentralt. Når dere begynner å jobbe i alle fall. Dere har ikke det. Dere har grupper på Facebook og whatever. Jeg aner ikke hva dere bruker for å snakke med mange på en gang. Men på en arbeidsplass så er det lister som gjelder. Her på høyskolen så ser dere at det er lister for alle ansatte, for alle studenter, for folk i avdelingsstyret, for folk i høgskolestyret. Altså det er så mye e-postlister. De nede på IT-avdelingen kan fortelle dere masse om det. E-postlister kommer man ikke utenom i arbeidslivet. Så derfor så skal vi prate litt om det. Ja, vi kan ta det her da. Det er litt åpenbart. E-postadresser har dere sett mange ganger. Det består av et eller annet, en alfakrøll, og så noe annet. Og hvis dere googler litt, så vil dere finne ut at det valget med den alfakrøllen, det var litt sånn tilfeldig. De måtte ha et tegn som skilte mellom brukernavn og domene det skulle sendes til. Og så datt man ned da på alfakrøll, og nå virker det jo helt naturlig. Men akkurat da det ble gjort, så var det helt tilfeldig. Det kunne vært hva som helst annet som ikke var vanlig brukt. Altså ikke en vanlig bokstav. Kunne vært firkantast. Tenk så rart det hadde vært. Men nå er det i hvert fall alfakrøllen vi bruker. Så den første biten, det er en lokal del. Veldig ofte så er det et brukernavn, men det kan også være navnet vårt, ikke sant? Hans.f.Nordhaug. Lokal del, alfakrøll, og så serveren, eller domennavnet skal sendes til. Det er... Jeg håper det er åpenbart for alle sammen, det er sånn det er bygd opp. Og når du da sender en sånn e-post, det som skjer, det er jo at SMTP-serveren sjekker domenenavnet først, og finner ut hvem som har ansvaret for det domene. Dette gjorde vi sist, men jeg skal gjøre det en gang til. Skal vi se om vi hadde digg her, har vi ikke det? Jo da.
Så hvis du skal sende til Gmail for eksempel, ikke Gmail, men Gmail. Så DIGG gjør et DNS-oppslag. Vi kommer tilbake til DNS masse senere, men det gjør et oppslag i DNS. Og vi henter ut informasjon om gmail.com, og MX, som jeg sa før, det står for Mail Exchange, altså mailserveren. Så hva er det egentlig sier jo? Hvem er det jeg skal sende e-post til når jeg prøver å sende e-post til en adresse som tilhører gmail.com? For eksempel hansfn@gmail.com. Jo, det kan jeg få svar på her. Jeg kan sende det til en av de fem der. Hvilken som helst av de fem kan jeg sende det til. Det som selvfølgelig er sannheten der, at bak de fem domenenavnene der, så er det sikkert, jeg vet ikke, men det er 50 eller 100 servere bak hvert domenenavn. Det er ikke så nøye, men det er ikke sånn at det er fem maskiner som styrer all e-posten til Google. Det er mange, mange, mange flere. Men de har altså de navnene der. Så når jeg skal da snakke SMTP med den, så vil jeg snakke med de der. Ikke sant? Så når du gjør Telnet, og du skal snakke til, og skal sende til Gmail, så skriver du ikke gmail.com, for det er ikke den serveren som svarer på SMTP, det er en av de der. Vi kunne tatt den første da hvis du hadde hatt lyst. Og SMTP. Sånn, nå snakker jeg med Google sin e-posttjener. Yay! Jeg gidder ikke ta hele denne samtalen igjen, det så dere tidligere, men det er poenget, det er et domenenavn. Ja, den skal stå og henge den nå, den skal få lov til det. Jeg ikke husker, skulle google det, hvordan jeg kom meg ut av en telnett som henger, for vanligvis så har du Ctrl-C eller Ctrl-Z som tar deg ut, men ikke på telnett. Ja, ok, du kan gjøre sånn som det her da. Hvis du henger her, så kan du, hvis du har screen da, så kan du bytte til en annen screen, og så kan du si kill all telnett. Og så kan vi gå tilbake, og der var den borte. Så har du lært det også. Men hvis du bare har en, hvis du ikke har screen oppe, så har du ikke noen mulighet til å få opp noen flere vinduer, og da er det låst. Til den der telnettforbindelsen går ned da. Og det tar ikke så langt. Ta 5 minutter eller noe sånt. Men uansett, e-postadresse, lokaldel, domenenavn. Det der skjønner dere. Nå skjønner dere også at når du slår opp i det domenenavnet, så må du finne ut hvem som har ansvaret for det. Når da den e-posten kommer frem til riktig server, så vil den serveren se på lokaldelen og finne ut hva han skal gjøre med det. Men det aller første han gjør, det er å sjekke om domenenavnet faktisk er noe man har ansvar for. For det er jo ikke sånn at alle sammen bryr seg om hva som står i DNS. De tar av og til en, for eksempel når de driver med spam, så sender de til adresser og domener som ikke finnes nødvendigvis. Så det aller første man gjør, det er å sjekke domenenavnet, er det noe vi har ansvar for? Og QML, den sjekker altså da RCPT hosts og ser etter, er det noe vi skal svare på eller ta imot? Og hvis det er ja, så skjer den lokaldelen. Og den lokaldelen, den vet vi nå kan være aliaser. Det kan være brukere på systemet. Rett og slett det som er etc password. De som har konto på maskinen. Eller så har du en mekanisme som heter QML users. Som er rett og slett en brukerdatabase som bare gjelder for QML. Så her er det mange muligheter. I tillegg til det her alias-mekanismen som ligger under alias-brukeren, så har du den filen som heter etc-aliases. Og den har vært, holdt på å si, på Unix og Linux-maskiner fra tidenes morgen, som rett og slett forteller hvor en del systemadresser skal bli sendt. Så den må vi sjekke ut. Hva er det den definerer? Det der er typisk det den definerer. Det er en del sånne standardadresser som alle servere må ha. Du har postmaster, og du har abuse, og security kanskje, og webmaster, så er det de andre her, det er ikke så farlig, men poenget er standardadresser som det er forventet at eksisterer hvis du skal ta kontakt med en server. For eksempel så må abuse eksistere, eller må og må, den bør jo det. For hvis serveren din står og bombarderer noen andre med spam, så er det sannsynligvis fordi det har vært et angrep, og da er det veldig kjekt å kunne få beskjed om det, og da vet alle sammen at det er bare å sende en e-post til abuse@servernavn, og så kommer det frem, hvis det er satt opp riktig. Og det ser at de fleste av de der, de videre sender til root. Og så kommer nesten alltid den siste linja, root, som forteller hvor root sin e-post skal sendes. Den linja bør jo dere endre nå,
For jeg tror på alle serverne så står det min bruker. Men det er jo dere som drifter maskinene, så jeg foreslår at dere går inn i den fila på den siste linjen der, og så skriver dere ikke brukernavnet på maskinen lokalt, men Gmail, Hotmail eller student-e-post, altså en e-post som dere faktisk leser. Så nå skal jeg ta og endre min til gmail.com, så den faktisk havner utenfor. For det betyr altså at når det er noe fatalt feil på systemet, så sendes alle e-postene til root, og så sier den siste linjen at alt som går til root, det skal gå til, ja, i det tilfellet er hansfn@gmail.com. Og det er litt viktig, for etter hvert så vil dere oppdage at e-postserveren har det med å si fra når det foregår ting. Så det kan dere endre. Når dere har gjort det, når dere har endret på den fila, så må dere alltid kjøre kommandoen new aliases for å oppdatere ting og tang. Og hvis vi tar da en etc aliases stjerne, så vil dere se at det er den første er den fila som vi redigerte i, og så er det en CDB-fil. Og det er Qmail spesifikt. Så new aliases oppdaterer den CDB-fila, som rett og slett er et binært format som er raskere å lese. Som jeg sa, han Bernstein, han er så sær som det går an å bli. Så han kunne ikke ha sånne trege tekstfiler sånn som andre kan ha, han må ha det binært. Hvis du har lyst til å sjekke hva som er inni den fila, så har du en kommando som heter print forward. Og da sender du inn etc aliases CDB. Så får du ut de forskjellige, og da ser du at de reglene som er her, er nå plutselig blitt i Qmail-format. Med og foran også adressen. Da så det er videresender. Så ser du helt nederst her, så står det root, den videresendes dit. Og denne mekanismen her, den er avhengig av at fast forward er installert. Og det er det gjort som standard sammen med Qmail run. Hvis dere oppdager, da, dere kommer på en ny server som bruker Qmail og alt er supert, og så redigerer dere etc aliases, og så virker det ikke, da er det fordi at programmet fast forward mangler. Så bare vær obs på det at den, som standard så bruker ikke Qmail etc aliases, det bruker de aliasene som ligger i aliasmappa. Ja. Hva skal vi si? Den viktigste kommandoen her er egentlig den Qmail get password, for den slår opp i password-databasen og sjekker om den lokaldelen er en bruker eller ei. Vi skal hoppe elegant over den Qmail users-databasen. Det står beskrevet i læreboka. Som regel så trenger vi det ikke, men det er for eksempel nyttig hvis du skal definere adresser på formen fornavn-etternavn, som ikke er standard. For det, sånn som dere har jo studd et eller annet, og hvis dere da i tillegg har lyst til å ha en adresse fornavn-etternavn, så må det settes opp i Qmail users. Eller så kan du gjøre det i alias-fila. I etc aliases. Så går det faktisk an der også. Så levering, det var det vi, ja. Kan jeg spørre hva Elspawn gjør? Nei. Akkurat nøyaktig hva den gjør. Den tar imot den meldingen, og så svaren tar den og sender den til den lokale prosessen. Men akkurat hva som skjer inni der, og hvorfor den prosessen er midt inne der, det vet jeg ikke. Nei, det var jo det veldig vi hadde her i sted, ikke sant? Du har køa, og så sendes meldingen, og da sendes den enten lokalt eller remote, og så den som tar det imot, det er remote og local spawn, som tar den imot, og så når ting er klart, så sender den videre. Så det er rett og slett en prosess som starter de andre prosessene, og sannsynligvis så er det en mekanisme for å gi fleksibilitet. Så det gjør vanlig sikkert ingenting annet enn å vente på et passende øyeblikk og sette i gang neste prosess. Men levering for Qmail, først så sjekker han altså om det her domenenavnet finnes i locals, for da skal vi ta imot den selv. Hvis den ikke finnes i locals, så skal vi enten nekte den eller sende den videre hvis den er oppført i RCPT-hosts. Men det holder det her. Locals, så sjekker vi da den lokaldelen, det som er foran alfakrøllen. Finnes den i Qmail users? Jeg kan jo vise hvilken fil det er da, bare sånn. Skal vi se. Vi kan gå i etc Qmail. Sånn. List. Der ser du at det er en mappe som heter users. Hvis du lister ut innholdet der.
Hvis det hadde vært en sånn database, så hadde det vært en fil som heter assign inni der. Men den filen finnes ikke, så det ikke satt opp her enda. Men hvis vi skal gjøre det, så må vi faktisk manuelt opprette en sånn fil. Formatet er beskrevet, og du kan sikkert få det opp med QML users, sånn som det der. Der står det, og formatet er linjer på den formen her, likhetstegn, og så fornavn og etternavn, hvis du skal ha det, hvor det skal leveres, bla bla bla. Det som jeg er opptatt av er at dere vet at den mekanismen finnes. For detaljene kan dere slå på mannsida og sånne ting. Det er ingen som går rundt og husker det der. Jo, det er selvfølgelig noen som gjør det, men... Ok, det første sjekker du den, og så etter at du har sjekket den, så den har prioritet, ok? Etterpå så sjekker du lokale brukere, altså etc password, og så sjekker du om den her aliasbrukeren finnes. Og så til slutt, hvis du har fast forward aktivert, så sjekkes etc aliases. Og hvis ingen av de finnes, ja, da må vi bounce tilbake og si fra at no mailbox here by that name, for eksempel. Det er vel det som er feil meldingen. Her sto det jo faktisk. Ja. Så dere har fast forward installert, og alt det der funker. Så skal jeg si noen ord om lister. Og lister skjønner dere helt automatisk hva er. Det er rett og slett at du sender det til en adresse, og så formidles det videre. Så de som har holdt på litt med Outlook i et sånt bedriftsmiljø, vil se at det er Exchange som definerer lista, og du kan klikke på den for å få den ekspandert og så videre. En del andre typer systemer så er det ikke så lett å få det tak i den type informasjon. Det er litt mer skjult. Det ligger i et program som kontrollerer lista. Den enkleste måten å lage en liste på, det er jo bare å lage en QML-fil med mange navn i, er det ikke det? Det er ikke noe problem det. Hvis vi går tilbake til den her som var her i sted, skal vi se. Gå til aliasbrukeren vår. Så lagde vi i sted en som heter QML-test. Og den sendte vi til lokal bruker Hans FN. Men nå tenker jeg at vi kan heller lage en som heter liste. Og så er det bare adresse 1. En og en linje nedover, ikke sant? Så skal du ha en e-postliste for 100 brukere, så legger du bare inn 100 adresser. En adresse på hver linje, det ble litt rotete. Skal vi... Jeg mente sånn da. Adresse 1. Og adresse 2, 3, 4, 5, 6 nedover. Det der er banalt å sette opp. Så har du lagret den filen. Så er det sånn at e-post som sendes til, hva kalte vi filen? Vi kalte den for liste. Ja. Så da har du definert en e-postliste som er tilgjengelig på den adressen der. Liste lpc161himole.no. Det har du definert. Så har vi en liten test på om dere er våkne. Hva er ulempa med en sånn veldig enkel liste? Sånn umiddelbart hvis dere... Bare for å sette settinga, la oss si at du skulle ha en liste for et idrettslag, ikke sant? Et stort idrettslag. Du overtar det her, så er det 500 adresser der, og så får du beskjed om å ha ansvaret for det. Hva er det som er åpenbare ulemper med denne enkle løsningen som faktisk fungerer? Uoversiktlig. Ja, det er veldig uoversiktlig, men akkurat det problemet blir det jo... fort uansett når det er stort, men jeg er enig i det. Den filen, de er ikke spesielt sånn brukervennlig, men det kan jeg leve med, men det er vel andre ting som er verre, kanskje. Hæ? Ikke så ille, faktisk. Det går ganske fort å scanne igjennom. Ja. Jo, det er noe for så vidt sant, men det er jo hele naturen til en liste. Ok, hvis noen slutter i idrettslaget da? Så er vi nødt til å finne bildene manuelt og slette den. Ja, du må det. Og så ikke bare det, men hvis du skal slette den, så må faktisk du som ansvarer for lista gjøre det. Folk kan ikke gjøre det selv. Så du må altså, først må du...
du får altså en feilmelding kanskje om at en adresse ikke finnes, eller du får beskjed fra mammaen til Paul om at hun, de har sluttet i klubben. Hun husker ikke hvilken adresse hun registrerte seg med. Hun husker ingenting, og i tillegg så må hun bare snakke med deg, for du er den eneste som har tilgang til å vedlikeholde den fila. Så det er rett og slett vedlikeholdsbiten. Kan du bruke kommentarer? I fila, ja. Ja, du kan det. Så det er klart, men da må, begynner du på en måte å bygge opp en medlemsdatabase i e-postlistefila di. Det er ikke det du har lyst til, men du må jo gjøre det da. Altså hvis du skulle ha gjort det på den måten. Så det er det store problemet er vedlikehold, at folk ikke kan legge seg til eller slette seg selv. Så blir helt avhengig av systemadministrator. Og så har du den her artige at når jeg sender en e-post til den lista der, så tar den altså og sender den videre ut til 200 adresser. Hvem er det som står som avsender på den e-posten? Det er selvfølgelig meg, ikke listeadressa. Så hvis det kommer et svar på den adressa eller på den utsendelsen, så vil den svaret komme til meg. Og ikke til lista. Men det kan jo være greit nok. Men hva med når det kommer en feilmelding da? Da bypasser du hele lista. Så du sender til lista der ute, som sprer det ut til 200 adresser. 20 av de er, virker ikke lenger. Da kommer det 20 svar direkte tilbake til deg, som sier fra at den her virker ikke. Det kommer en bounce. Det som er artig er at det behøver ikke nødvendigvis være den adressen som er registrert i systemet, og du vet ikke at det har gått via lista, for den bare sprer seg rett ut. Så det er ingen automatikk som håndterer den situasjonen og feilmeldingen kommer tilbake. De kommer bare til deg, og du vet ikke nødvendigvis hvilken adresse det var sendt til, fordi at den du sendte det til kan ha sett opp forwarding og alt mulig rart, så du får svar fra en annen adresse enn det som står i lista di. Så det er mange sånne artige eksempler på det her, så den måten å vedlikeholde det med en sånn fil, det gjør man ikke lenger. Man har e-postlisteprogram som implementerer det man kaller VERP. Variable Envelope Return Path. Du kan sjekke etterpå om jeg husker rett. Det som er fint med den, det er at hver enkelt medlem på lista får en e-post som har en unik return path. Husker du jeg snakket om return path som er generert i e-postheaderne? Alle sammen får en unik, så når den serveren som det kommer til oppdager at den brukeren ikke finnes, så slår den opp på return pathen som er unik for alle sammen, og sender svaret ditt. Så når da e-postlisteprogrammet får den e-posten, så ser den, ja, den e-posten her var sendt ut til den brukeren fordi at jeg gjenkjenner den her e-postadressen som det var sendt tilbake til. Og dermed så vet du at det var den som ikke virka. Så VERP, det kom på Easy Mailing List først, og nå har alle sammen det. Nå har vi kommet sikkert en lang vei. Ja, så her har vi VERP, ja, der nede. Variable Envelope Return Path, ja, det husker jeg gitt. Fantastisk. Det er helt genialt. Dere skal få se det når vi har begynt å bruke Easy Mailing List. Men det er rett og slett sånn at hver eneste e-post som sendes ut har en unik return path. Så når feilmeldingen kommer tilbake, så vet du hvem feilmeldingen kommer fra. Og det der er en genial konstruksjon. Alle har det nå, men Easy Mailing List var først. I tillegg så har jo Easy Mailing List det som alle andre sånne e-postprogrammer har, eller e-postlisteprogram har, at du kan melde deg på selv. Det eksisterer en e-postadresse for å melde seg på, det eksisterer en e-postadresse for å melde seg av, og det eksisterer en e-postadresse for å få ut av liste. Finnes det andre sånne programmer? Yes, indeed. Det finnes, jeg vet ikke, er det Mailman som er det mest kjente, kanskje nå for tiden? Så Easy Mailing List er litt gammelt, og det er ikke så mange som bruker det, men det funker fortsatt kjempebra. Men Mailman er vel mye mer kjent. Skal vi ta en liten Google på det. List. Ja, der har vi jo for så vidt her på sånn ser typisk Mailman ut når du har installert det. Den lister ut alle, altså du får et webgrensesnitt til alle de listene du har definert. Så her ser du de har
definerte masse lister, så kan du gå inn på kart, hvor jeg har vært litt aktiv en periode. Og her står det, for å poste til den lista, så sender du dit. Og så kan du bruke det webskjemaet her for å melde deg på. Men det finnes også en egen adresse for å melde seg av og på. Så du ser at det som Easy Mailing List mangler, er den har en nye, fine innpakninger, men funksjonaliteten er den samme. Så derfor så lærer dere Easy Mailing List, fordi, ja, først for at det står på norsk i læreboka, så det er en trøst. Men det gir dere en forståelse av hva som egentlig foregår, da. Så vi skal, men det tar vi neste gang. De som er veldig, veldig ivrige, de kan få et tips. De som har lyst til å begynne å teste det her med en gang, så skal jeg vise. Først så kan vi jo prøve å... Ja. Hvis du er optimist, så kan du jo si sånn som det her. Apps, det gis i mailing list. Nei, det gikk ikke bra. Package easy mailing is not available. Så det gikk ikke så fint. Hvis vi har lyst, så kan vi jo sjekke. Finner vi noe hvis vi søker gjennom hele skiten? Easy mailing list. Ja, det er faktisk en pakke som heter Easy mailing list browse, som gir deg nettopp et webgrensesnitt. Alle det du så som på Mailman. Den pakka der trenger ikke dere installere unntaken hvis dere har lyst til å teste det ut. Helt i orden at dere installerer det. Det har jo allerede Apache, ikke sant? Installer det hvis dere vil. Men essensen er at Easy Mailing List finnes ikke med det oppsettet som vi har. Ok, hvordan finner vi det ut da? Jo, dere fikk tipset i stad, og det var packages, debian.org, packages, og så skriver dere Easy Mailing List. Og da får dere forslaget nedover. Så Easy Mailing List Browse, det var den vi fant i stad. Og her, den som kalles da IDX, er den som er vanligvis Easy Mailing List. Og så kan du gå videre derfra. For å spare dere litt sånn feiling, så ligger det tips på hjemmesida til kurs, på Kursinfo. Hvis dere går inn på hjemmesida, så bytter dere ut 2015 med bare tips. Jeg tror ikke jeg har lenka til det, nemlig. Av en eller annen grunn. Så 2015 bytter ut med tips. Der ligger det noen tips fra sist vi kjørte kurset. Og hvis vi nå skal ha noen tips for å få til Easy Mailing List, så kan du gå inn her. Du ser at du kan se hvordan jeg gjorde det i fjor, hvis du har lyst. Akkurat de stegene jeg gjorde. Eller så står det her de kommandoene jeg brukte for å installere. Jeg tror faktisk pakka ligger på akkurat samme plass. Så de som er veldig ivrige og har lyst til å teste det her før jeg tester det neste uke, så er det tut og kjør. Det går altså ikke an rett frem. Og grunnen er rett og slett at den pakka den ligger ikke i det som kalles stable, som er den på en måte stabile delen av Debian, den ligger i det som kalles experimental. Og enten så må du fortelle apt-get om bruke experimental, eller så jukser du sånn som vi gjør nå, at vi bare henter ned en spesifikk pakke. Ofte så er det kjappere. Så den der stygge, lange adressen der, den fant jeg via den her packages.debian.org. Det var bare at jeg kopierte en lenke der. Det er ingen som går rundt og husker det i alle fall. Men det er helt i orden å bare la det ligge. Vi skal kose oss med Easy Mailing List neste uke. Så neste uke så blir det gjennomgang av Apache Oblig. Det gleder jeg meg til, for det er mye artig å se på der. Og så blir det å bruke Easy Mailing List. De to tingene. Og så vet dere at Samba-oblingen er koselig og enkel sammenlignet med Apache. Det er plankekjøring. Det som er artig med Samba-oblingen er jo selvfølgelig at du kan sitte på din kjære Windows eller Mac og koble deg til serveren din og se filene dine, og det er jo kjekt. Vi vet jo at du kan bruke FileZilla til det samme, men det er jo veldig kjekt når det virker i Windows Utforsker også. Ja. Takk for i dag, og så kommer jeg nå på labben i morgen, ja da. Kanskje vi treffes der nede, eller? Vi får se.